klar med årets første rådyrjakt. Observert 7 dyr på det lille terrenget, bare på de jordflekkene her. Det ble bra. Gleder oss. Den ene går ned mot, ja, nå samler de seg igjen, nå er de på vei oppover, står midt på jordet. Og hva for hanke? Bikkja er ca. 40 meter bak dem. Smalt opp i lia her. Det var gratulerende råd. Vi tar en tur opp til han. Men bikkja er på los på dyr 2, så da fortsetter vi. Her er vi på gang. Står den, vet du. Her står den. Gratulerer! Det var litt for tidlig losen til å ta to. Jeg kunne ta det ene før losen, startet. Men nei, det er jo ikke lov. Nei, det må vi gjøre. Så jeg måtte vente, og da fikk jeg jo husene hele veien i gang. Ja, ikke sant. Jeg sto sikta på den hele veien. Artig. Sesongens første. Sesongens første. Gratulerer! Gratulerer! Takk, takk! Ja, du griser de! Vet du, ha det moro, da! Yes! Se på at andre sliter! Ja! Da gikk skudd nummer 2. Og da regner vi Jan Ivar skjøyt for Mille. Det vil si at vi har 2 i bakken. Regner jeg med. Vent til å høre på øret. Skal vi se. Bedre start kan man jo ikke få. Da er vi på vei inn til Jan Ivar. Palla hans. Mille har slått bukken, så da en liten kaffepause. Det er gøy. Du er så flink! Du er så flink! Du er så flink! Det var litt drøyt, og så tog jeg oppå der, og så tog jeg borti der, så tenkte jeg, ja, det går. Det klappet jo rett sammen, og så reiste det seg, og så ramlet det ned her, og så tenkte jeg, ja. Jeg synes de var sånn småstore når de var på jorda, tenkte jeg. Men det var litt størrelseforskjell, tenkte jeg, at den kalven der har blitt ganske stor. Ja, nei, det er. Men det er ingen som er kalven, så det. Det har vært mye råer, men det er ei råer, men du.